To the time, baby. Mama told me you need a smack. You talking shit, you make me sick. You lost to Vietnam, now suck it, bitch. Listen to me and I owe my instruction. Down here's a weapon of a mass reproduction. A Chinatown here, a Chinatown there. Before you even know it, Chinatown everywhere. Be scared, we're steady fucking your whole nation. Fed them American, fuck, I hate them. We ban Facebook and we ban YouTube. We ban anything that look like you. Catch a paper tiger, you little faggot. Come over here, ride my head and dragon. What? 一想到你我就 Fy faen, har jeg glemt å vise dere mitt walking, nei, mener mitt gullbord? Jeg vet ikke hva som normalt, jeg. Hæ? Vanlige folk spiser vel mat på et vanlig bord? Jeg gjør ikke det. Ikke nå lenger. Se bordet her, motherfuckers. Ser du det? Det gull, kamerat. Det gull, jenta mi. Gull. Akkurat som klokka mi. Akkurat som parfymen min. Gull. Se hva kutte bordet her. Se hva kutte bordet her. Her skal jeg spise frokost, folkens. Mi. Me. Nå jeg irritert, altså. Nå jeg faen meg så like før jeg kastet PC-munter ut av vinduet. Det et jævla balltre å slå ned jævla PC-en. Du. Jeg ringte til deg. Du ringte meg akkurat? Jag fan inte beskyll mig för något jag har gjort. Fy fan, varför ryker ratten mitt? What the fuck? Det ryker alltså med ratten mitt. Svarte faen! Det ingen i noen siden som vil ha en så feit bankkonto å selge gøtten hans i streaming. Det ingen som har tjent så mye før folk fikk partnerskap i gang, på et vis. Bare det, så tjente jeg 150 i måneden. Skjønner du? Folk ikke blir partner med. Schmazing! Ole, ass. Hvis 2 pluss 2 4, hva resten av nummeret ditt, baby? 46, 46, 81, 21. Ole, ass! Kan du fortelle meg hva det her har med matte å gjøre? For det skjønner jeg faktisk ikke. Det har alt med matte å gjøre, min søte, svenske, brunespisende lærer. Fordi nå som jeg har resten av nummeret til Mæben der, skal jeg lage en oppgave av det på en sektorsjav, mener du! Ja, mener du!
Kom deg ut, jeg har fått nok av deg tullet. Hør, bro, du må kom slappe deg. Av. Alt ordner seg. Stol på meg. Kom deg ut!